dong. Oh iya iya. Sekali lagi lo atau pintu komplit di step berapa nih, men? Mulai Anton. Oh, oh, there it is. Oh.
hvor det da kommer Mali Rønning. Thank you.
seg Lidåsen her, og kommer Nystedt også, men det Kristian Lien som har børgeren nå foran Jørn Grytten. Ja, Kristian har kjørt fantastisk hele dag, så er det kronen på seier da! Da er det også mer poeng om der. Så kjører vi.